Hei, jeg heter Vetle Kverne Stangeland. Jeg går på Vang Toppidrett I Tønsberg og driver med skøyter. Mine beste prestasjoner så langt 9. plass I senior-NM Allround, og jeg har deltatt I 2 junior-VM med beste plassering 5. plass på lagtempo. Mine mål for fremtiden da å komme på seniorlandslaget så fort jeg blir senior, og jeg sikter da mot OL I 2022, og håper å bli med å skape en ny norsk skøyteframtid.